arabisk, og det er sånn prekestolen der. Det pleier å være i hver eneste moské, fordi profet Muhammed, når han og samlet foran samlinger når han pratet, så gjerne ble det litt lengre tid, og så ble han trøtt, og så bygde de etter hvert en sånn stol for han. Og det er det som man finner i ellers. Ja, vi kan snakke litt om moskéen. Vær så god, at vi skal bygge vår by, vår samfunn, vår Norge sammen på best mulig måte. Så vi er veldig glad for at dere tok tid til å kunne komme. Det er veldig hyggelig at dere kunne komme på besøk. Det er veldig hyggelig. Det er gjennom samtale, dialog, kontakt, det er at vi kommer nær hverandre, og vi kan ikke bare bli kjent, men også vi kan diskutere våre saker og ting.